Sendingen sponset av Synsam og Sten og Strøm. Da vi klart for det store øyeblikket. Kreativ leder i Bruns Bazaar, Bjørn Brun, skal lese opp juryens begrunnelse. Vær så god. Juryen mener vinneren har gode kommersielle muligheter. Og vi tror også det kan lykkes både på det norske og på det europæiske marked. Juryen håper at andre norske designer vil lade sig inspirere af vinderkonceptets brede appel. Hendes designpris, nåleøjet 2009, går til designermærket Fin. Sendingen sponset av Synsam og Sten og Strøm.